Jeg valgte å studere på Universitetet i Agder fordi universitetet her har, i hvert fall sånn som jeg oppfatter det, den største sjangerfriheten når det kommer til hva du har lyst til å spille. Her har du full frihet til å holde på med akkurat det du vil, og det blir veldig støttet opp om. Det er alltid noen som har en spillejobb til deg, eller noen som trenger å ha det med på prosjektet sitt. Og i og med at det er både rytmisk og klassisk på dette fakultetet, så får du en veldig bred sjangerkunnskap og masse inputs fra mange forskjellige vinkler.